Gå på ei og ei skøyte. En, to, tre. Nei, men se på Lill Hege nå. Ja. Hun kan noe skjøyte, hun. Ser du det? Ja, det ser jeg. Hun gjøpser ikke, altså. Går ut sånn, hun. Lill Hege, hva er det beinbevegelsen der? Da står vi ytterst Nordfjorden, og Dagfinn har ledet oss.